gode landsmøte. Vi vet at selvforsyningsgraden fra landbruket vårt ligger og vaker rundt 40% for tida. Vi jobber gjennom jordbruksforhandlingen med å opprettholde produksjon i hele landet. Det går dårlig, vil jeg si. Bondeopprøret 2021 et prov på det. Og jeg mener at opprøret nå gjør at folk flest i dette landet i det minste skjønner at bøndene jobber hardt og lenge for lite. Forbrukere vil ha bærekraftig mat. Som ett eksempel må vi sørge for at ombygging til løsdrift for mjølkebruk kan skje uten en økning i produksjonen. Slik sikrer vi verdiskapning på mindre bruk og utnytting av grasressurser. Dette er bærekraftig og noe som både bøndene og forbrukere støtter. Jeg forventer at Senterpartiet gjør noe med matmakta som er konsentrert til de store kjeden. Forbrukere blir sannsynligvis lurt for store beløp. Konkurransetilsynet vurderte i vinter å gi de tre store 21 milliarder i bot for prissamarbeid. Det lufter ikke godt. Vi på Toten produserer mye mat, særlig grønnsaker. Og de produsenter i vår kommune som har tilpasset seg best til disse kjeden, leier i dag mange tusen mål og har hundrevis av utenlandske arbeidere som også jobber hardt og lenge for lite. Men denne tilpasningen er kanskje ikke nok for kjeden. Nå planlegger de gigantpakkerier som skal sentralisere og effektivisere, og all erfaring tilsier at produksjonen flytter seg etter pakkeria. Utviklingen går utrolig fort i en retning som jeg tror hverken forbrukere eller vi som samfunn er tjent med. Forbrukere og bøndene har felles sak. Vi må gi mer matmakt til forbrukere og produsenter, og la flere enn de tre matkjedene handler med mat.